så fin du var, Jenny. Så fin du var da. Hei. Ja, hei. Hei, du. Ja, du var ikke det. Du er skvetten, altså. Du sitter sånn, du kan ta deg i hånda hvis du vil. Ja, se her. Ja, se her, ja. Du var med meg. Se her, du. Neimen. Neimen, neimen. Du sitter sånn, det var ikke noe så mye å spise på. Ja, du var da fin, jeg skal du mer applaus. Fikk du det?